Hei og velkommen til en ny vlogg. I dag er det tirsdag den 24. Og jeg har akkurat kommet til Besteigen og helt æren og forskjellig i dag, så jeg tenkte å vlogge. Nå er leiligheten Scheina og tenkte å finne meg noe å spise. Jeg vet ikke hva utvalget her er, men jeg har i hvert fall hatt pizzastykke fra i går. Så kom her her opp. Ost. Forresten i en livredningsfase. Disse her hadde jo slukna ganske hardt når jeg kom hjem. Se her. Stakkars sturkna ut. Så den der sliter jeg mest med. Den der så jeg livna opp igjen litt i dag. Og den aloe vera-planten, vet ikke hvordan den skal se ut, men den ser noe grei ut. Så jeg regner med den helt bra. Satser på det. Det går fint med det. Makeupen done. Å finne en outfit. Jeg skal bare ned og hente pakke. Hente to pakker, og så skal jeg bytte outfit igjen. Og så skal jeg på, jeg vet ikke om jeg kan kalle det jobbintervju, for det vet jeg ikke om det er en gang. Jeg skal hilse på sjefen og ja, ta en liten prat av ordene og bryte. Så, ja, det er sikkert det går bra. Kan det være dritt med ut sånn. Her var outfiten for å gå hente pakke. Very simple. Men nå skal jeg bare svippe meg ut, og så hente tilbake. Ja, så snakker jeg om to. Jeg har jo glemt hvor varmt det var i Oslo. Fytti grisen! Det er ikke sol engang etter moment, men åh, det er så varmt at det renner under armene, liksom. Jeg har i hvert fall litt natural highlight, da. Ok, nå må jeg kjappe meg å åpne bakkene, og så må jeg heller bare gå. Jeg har stilt med en sånn sekk, og ja, det var en sånn jakke, dritkul, går fint an å bruke veien også. Nå må jeg bare gå kjapt gjennom det, så kan jeg kanskje vise dere litt etterpå. Jeg kjøpte, og så bestilte jeg en bukse som sikkert ikke passer, men bare et. Og den ser sånn ut. Den er sånn skikkelig sleng. Åh, så har den oppe i plassa. Dritkul, for faen. Og så har den også lagt på gulvet. Ja, jeg bestilte litt glitter, for jeg skal på et par festivaler nå i august. Fy faen. Kult! Jeg bestilte noen sminkepostatuering, for det vil hun ha. Så, det er et par sko. Ah, dritkul. Fra Superga, eller Superga, eller hvordan faen du sier det. Og her er jeg faktisk, jeg husker jeg ikke en dritt hva jeg bestilt. Her er sånn! First things first, buy air conditioner. Your apartment der. Tror jeg er kjole. Og det bare, åh, dritkul! Åh! Håper jeg får brukt den. Very soon. Kul! Se! Samt som den leopard-kjolen, bare han har mønster, og det var dritsøt av meg så, for faen. Åh, jeg elsker kjolen. Neste er en... Samme som den hvite, bare i svart. Den pakken her er fra Gina Tricot, by the way. Neste siste ting. Åja, ja. Litt lik den forrige, bare... Nei, jeg tror ikke. En tilsittende, off-shoulder, langarmål. Og siste tingen er... En kjole! Se! Dritsøt! Ok, jeg kan muligens vise dere etterpå. Se ja! Nå må jeg bare kjappe med å finne noen outfit, for det her ble for vårt. Så da vet jeg helt hva jeg skal gjøre, for dette er jo sånn det letteste du kan ha på det. Men, ok. Så ikke, altså, første ting er brød. Fy faen! Så kult! Får litt kamelt også, men se bort ifra det. Jeg linker alt fra Junkyard under. I hvert fall. Nå. Hurry up, Sofia.
Hej och hemma. Då är jag hemma. Jag hade bara visat vilka outfiten jag hade. Sån och så. Hjärtesolbrilla och så där skorna där. By the way, gledlig nyhet. Jag har fått mig upp. Nej men, ja. Det var en liten samtal eller så. Bara gjort. Det verkar som en dritkoslig gäng. Jag var bara två som var där. Och en dritkoslig jobb. Liten sökbutik. Ja, tror det kan bli bra. Kanske kan jag fortälla om mer om det. Men när jag begynt vara helt ärlig så vet jag inte så mycket kör. Så. By the way. Ja, en dag hade jag beställt reise till Kypros i oktober. 8 dagar väl. Jag reiser den andra och kommer tillbaka den 10:e. Och gleder mig sån. Chillas och bli brun i oktober när alla börjar bli kvitt. Så det blir dig. Vad skulle jag säga? Nu ska jag bara chilla lite på soffan och så ska jag få visa dig allt jag fick. Jag köpte i stan. Nej. Hämta i stan. Jag såg på kinna. Åh, det är så varmt ute. Nu måste jag bara chilla lite för att jag får svettebrött. Heter slag. Då tänkte jag visa dig allt på. Och som sagt så länkar jag allt junkyard i infoboxen. Och allt från Gina finner dere på Gina. Let's go! Den toppen här. Super cute. Det här visste jag om, men jag bara visste upp igen. För så freaking cool. Se nu byxor här. Den här är från Gina och byxor från Junkyard. Jag har satt som ett skutt. Lite kramt av som sagt. Här är en annan topp. Ganska lik egentligen. Men, åh, superkul. Så här står det här. Det är en kul sätt det här. Det är från Junkyard. Nu ska jag nog in där. Köttet är lite stort. Det var lite dumt, men så jag spiste lite, så går det sikkert fint. Bestilte litt sjokolade denne gangen. Og det her er første, og den er dritsøt. Kjole nummer to. Siste kjolen og siste klesplagg denne gangen her. Og det her var min favorittring. Åh! Se på det! Det samme kjole som forrige, bare i leopard skinn. Leopardstoff, det har satt så jævlig bra også. Jeg er så fornøyd. Siste ting er, som går an å prøve på å se, er det her. Råkul! Shit. Planen videre nå er å gå og handle litt, for jeg trenger litt dopapir og litt mat. Og så skal jeg bort til Aline på Uberen nå og være der litt. Ja, først og fremst, rydda. Se på det her. Buksene mine er rett og slett for tunge. Så den datt ned. Og øl og heil. Svarte faen! What a buzzkill. Faen, se på svarte. Jeg er så svett at jeg sitter helt naken. For at det er så varmt. Hva faen er det med dette? Nå er dette hullet så stort at den skruen setter seg, så jeg må nesten ta inn dette lille hullet der, men jeg får ikke gjort før fredag, for da kommer han pappa. Og jeg gjorde det i hvert fall et klokka. Jesus Christ. Jævla dumming som faen ikke tenkte på at det her er alt for tungt. Skal vi bare legge inn den her, så bare BOOM! Bort til Aline på jobb, for hun tjener seg, og hun snart ferdig, så skal bli med hjemme etter det. Aline, kan du kjappe deg nå? Aline drar til å oppgjøre noe faenskap som jeg aldri skal være borti. Hei, hvor er det du kledd da?
Jeg stakk til veien inn på jobb. Og nå sitter jeg og venter på henne. Skal vi være på butikken? Skal vi ikke oss? Ja, da går vi på butikken, og så har vi laget mat. Det var litt verre her enn i min leilighet, ja. Visste du blant annet i din leilighet? Ja. Den levner opp en favn den dør. Nå driver jeg og lager mat. Nachos på menyen. Det er neste jeg klarer å lage. Voilà! Jeg tenker kanskje den og den blå. Jeg synes det var litt gjerne. Det er handla og... Og... Fått fiksa skuffa. Ah. Det var digg. Og så har jeg tatt ut litt av buksene siden det obviously var for tungt. Thank you, Aileen. Nå sitter jeg og ser på sofa og bord, for jeg skal ha en ny sofa-gruppe, så klart. Og jeg blir helt gal, kjenner jeg, av denne situasjonen her. Altså, se her. TV-bordet må stå sånn midt på lista, herlig på liksom lista, på grunn av den her. And it's making me crazy. Skal jeg prøve å lage hull med kniv? Hate myself. Nå er det ræv langt i kamera. Lage striper med mine. Det gir jo egentlig ingenting. Nei, jeg gjør ikke det. Gud. Jeg har noen sånn. Ikke bare egentlig at den var der uten hullstilse, for den er ikke så langt ifra veggen. At det gjør ikke. Jeg kan liksom dytte den nesten her til ting, så glad jeg ikke begynte med den her. Sitte og planlegge litt leilighet. Ja, leilighet nå. Og det her blir bra. Jeg gleder meg til å få hengt opp litt bilde. Så gleder jeg meg til å få en ny sofa, eller få vår egen sofa, og bord og tepp. Nei, men nå har jeg i hvert fall fått jobb, og da gleder jeg meg til å... Og så gleder jeg meg til at Daniel kommer, og så kan han begynne å liksom leve livet her da. Altså, venn oss til livet her. Nå er det litt sånn, jeg føler fortsatt at jeg er på ferie, og ja, har ingenting her å gjøre liksom. For jeg har jo egentlig ikke det. Det går jo bare å henge. Tenker jeg skal legge meg på senga og redigere videoen nå. Kanskje jeg skal bare avslutte nå. Håper du har klikket videoen, og hvis du ikke gjorde det, gi den en tommel opp. Så snakker vi oss i neste video. Ha det!